Jeg har alltid hatt en drøm om å være med i redningsselskapet. Og det startet egentlig helt fra jeg var guttunge og så de store skøytene hang i krana på jobben til faren min. Og etter det så har det vært havets helter for meg. Det å være aspirant på frivillig skøyte er veldig lærerikt. Mye spennende vi går igjennom, og du møter mange bra mennesker. Som aspirant så utfører jeg stort sett de samme oppgavene som matrosen gjør. Det er jo fordi at som aspirant så er det matros du sikter opp mot og skal bli. Typiske eksempler på oppgaver en aspirant gjør på frivillig skøyte er jo å fendre opp for tøyet. Men når vi da har havarister, så er det vi som setter slep og buksering og hopper ombord for litt starthjelp og sånne ting. Det mest spennende jeg opplever som aspirant, det er nok å få være med på godt gjennomførte øvelser. Søk etter person i vann, hvor treninga og øvelsen er så godt planlagt at det føles ekte. Skal jeg plukke fram noe av det viktigste jeg har lært ombord på skøyta, så er det vanskelig, for jeg har lært veldig mye og alt er veldig viktig. Men noe av det jeg setter mest pris på å ha lært er alt som omhandler sikkerhet og beredskap, som jeg også har tatt med meg videre i eget båtliv og setter mer fokus på hvis uhellet først skulle være ute. Nå i første omgang så sikter jeg meg opp til å bli matros, og der har jeg lyst til å være en stund. På sikt så har jeg lyst til å jobbe meg oppover til bestmann og båtfører, men kanskje vente noen år. Mye av gleden ved å være med på vakt på skøyta er jo det sosiale. Den praten går lett, og det er god stemning og godt humør, og vi har det veldig hyggelig ombord. Hvis du ser for deg at det å være med på en frivillig skøyte kunne være noe for deg, så vil jeg absolutt anbefale deg å sende inn en søknad. Det er veldig mye spennende å lære, og veldig interessant. Så bare å søke.